Flytter han inn nå? Yes! Rolf flyttet inn, og da ble vi også bestevenner. Hei sammen og sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny The Sims 2-episode. Det ble dessverre ikke noen The Sims 2 retro-lørdag forrige lørdag. Litt oversikten til det at jeg har hatt en veldig travel uke. Så jeg fikk dessverre ikke tid til å spille inn forrige episode. Så derfor så kommer det da igjen nå, og jeg egentlig veldig spent på å fortsette det her. Jeg har ikke nå spilt The Sims 2 på to uker, så jeg husker ikke hva vi fikk til forrige gang. Vi drev vel og date noen, gjorde ikke vi det? Og så var det han der fjotten som drev og sparket ned søppelbøtta vår hele tiden, så vi må prøve å få sperret inn den. Men jeg tror bare at vi går gjennom vennelista vår, ser, for jeg mener at det var en fyr vi møtte, Rolf eller et eller annet sånt nå. Vi ser da at vi finner ut av det sammen. Armand er jo han fjotten som vi fant ut at han gift, for jeg gikk inn i bildemappa på The Sims 2. Så jeg fant jo da masse bilder av han med både barn og dame, så han garantert gift. Så da dropper vi han. Men Rolf Wold er jo han som vi møtte på slutten, som vi da klaffer egentlig relativt greit med. Hvem er det her? Jørgen Torstensen, han er 98 med. Oi, jeg har ikke engang fått med at vi har blitt venn med han. Men vi venter egentlig bare på her til at hun skal våkne, sånn at vi da kan gjøre ting her. Hun er våknet snart. Skal hun på jobb i dag? Det skal hun klokka 9. Så det er egentlig ikke noe spesielt vi får gjort i dag, egentlig. I hvert fall ikke før hun blir hentet. Og det skjer nå om en time, så du kan egentlig bare da gå på do her. Og så kan du egentlig bare ta deg et bad. Vi burde egentlig prøve å få kjøpt oss et, ikke badekar, men en dusj, sånn at det går litt kjappere. Da blir du jenta, så du må opp og stå, og ut og gå. Hehe! Den her burde vi egentlig prøve å få opp, sånn at vi da kan suge ut alle ambisjonene og sånt i Armand. Det hadde vært utrolig gøy å gjøre. Men jeg oppdaget plutselig at hun blir gammel om 21 dager, så jeg fikk litt sånn smått panikk her. Så vi må prøve å... Så jeg prøvde egentlig... Ok, livselixir, som da er 30.000 sånne poeng. Så det må vi prøve å få til her. 21 dager går utrolig fort. Så hvis vi da skal prøve da å... Få en kjæreste, og bli gift, og få barn, og alt sånt her, før vi blir gamle, så må vi begynne å raske litt på her. Eline er ekstremt utadvendt, og har invitert en venn fra jobben med hjemme i dag. Ok. Hva skjer her nå? Hva er det du driver med Balder? Kan du hente posten? Og så kan du betale regninger, det er 32 millioner, så det er ikke så mye. Du kan ta så brenne de der. Og så kan du ekspedere de der. Så kan du brenne den høvden der. Åh, der kommer Rolf! Hils på Rolf! Gå hils på Rolf! Det er den potensielle kjæreste. Hva skjer? Jeg skjønner ikke hvorfor du griner. Oi! Det var litt av en velskomst. Kan du flørte? Hold i hånden. Åh, kan vi kysse? Romantisk. Vi har vel et romantisk forhold med han. Vi er forelsket. Herlig. Kan du bare fortsette å kysse kjapt klinning? Vi må prøve å få han til å flytte inn. Det er litt sånn bare klemme Sigrun i bakgrunnen der. Jeg tror ikke jeg hilser på henne en gang. Ups. Griseritt! Og så kan vi klemme, kaste hjerner. Shambawamba! Oi, det likte han absolutt ikke. Kan du flørte litt, kjærtegn? Ok, han liker bare sånn bare litt av det vi gjør, men ikke alt. Oi, hva gjør du nå? Foreslå, overnatting. Åh, da går vi opp enda mer, 20 dager. Flørt, hold i hånden. Presenter for Sigrun, kanskje? Ok. Plystre på Sigrid og bare... Sigrun heter hun kanskje. Du, hallo, hva driver du med sånn seriøst? Du så ut som du sto i morgenkoppa der. Har vi hils på her? Ja, tydeligvis. Er det vi som stinker? Ja, fint du er på vei til bad da.
Det kan vel hende at det derfor han ikke var så veldig gira på, på enkelte ting med oss, på grunn av at han da kjente lukta fra oss og sånt. Ok. Jeg tenkte litt på når han gikk inn der og tisset, så plystret han. Og da hørte jeg at han faktisk plystret introen til The Sims 2, så det faktisk sånn kult. Det har jeg faktisk tenkt over at de gjør. Rolf, kan vi kysse deg? Vi kan danse. Jeg tror det sånn der klinedans, liksom. Okay, så kan vi bare få henne til å dra? Si ha det til Sigrun. Hun så tredje hjul på vogna nå. Hvordan ligger vi an forhold til her? 98. Klem. Romantisk. Underhold. Vits. Snakk. Prat. Snakk. Fortell om interesser. Foreslå. Flytt inn! Yes! Dude! Ok, det likte han ikke. Kan du kysse romantisk? Underhold. Vits. Flørt. Kjærtegn. Vi begynner egentlig å bli litt sånn småtrett og sånn. Fortell en vits til. Kyss. Kjakklinning. Det vi kan gjøre å slappe av, og så kan vi få med oss han. Be Rolf om å bli med. Ok, da somner hun. Kan du slappe av? Hun lå der så utrolig lenge, så Rolf bare ga opp, så han gikk og la seg. Hun lå i sånn 3 timers tid da, før jeg bare wake up. Vi nødt til å få trent litt for å få en promotering her, så det jeg tror at vi gjør at vi hopper tau. Tar og hopper lett. For det liksom, det vi kommer oss ingen vei her når vi ikke trener i det hele tatt. Der har vi fått et kroppspoeng, supert. Da, det var 19 dager igjen! Elina har fått økt entusiasme for trening, nå kan hun lese om hobbyen sin i avisen, supert. Kan du gå og legge deg tydeligvis? Men det egentlig litt tidlig, Elina. Så kan du heller gå hit og klippe de der. Og så kan du ta og ringe... Nei, det kan jeg ikke gjøre fra deg. Jeg så vant med The Sims 4. Kan du ringe en sim og... Ja, be om å komme hit. Der kommer Rolf og Christian. Kan du hilse på Christian? Og så håper jeg at Rolf er litt mer gira på å flytte inn her nå, fordi vi begynner å få litt sånn... Kan du flytte inn? Vær så snill. Åh, kut! Flytter han inn nå? Yes! Rolf flyttet inn, og da ble vi også bestevenner. Supert. Kan du beføle Rolf? Vi må begynne å planlegge litt familie her. Kyss, klinning. Det vi egentlig kan gjøre her, at vi kan gå og slappe av, begge to. Åh, vi kjærester! Har du ikke den store kjærligheten? Åh! My heart is breaking! Skal vi gå inn her og prøve å ha Ornix for første gang? Det her skal jeg gjøre med eneste gang, for forrige gang jeg gjorde det her, så døde Simon min, og det vil jeg ikke ha noe av nå. Jeg er ikke klar enda for å gi meg med The Sims 2. Jeg vil spille videre med familieliv og alt. Jeg vil spille det igjen. Prøv å lage baby. Sweet. Og vi er 70 allerede, det er veldig bra, men hun er ikke så høyt, nei. Ok, der hun også den store kjærligheten, og han det for meg. For jeg så i sted at han elsker henne mer enn henne. Det var nesten litt sånn heartbreaking. Men han liker henne mye bedre også enn hun gjør. Har han noen jobb? Han er verdt han! Oi, det hadde jeg faktisk ikke sett noe. Oi, hun kaster opp! Kanskje hun gravid? Nei, hun måtte bare på do. Men han må opp i logikk. Det vi kanskje kunne gjort. Fordi nå må vi jo egentlig flytte her. I tilfelle hun gravid. Vi prøver å finne ut av det først og fremst her. Hva vi egentlig vil her nå? Vi vil bli bestevenner for alltid med Rolf. Den kan vi prøve å ta i en gave. Bli venn med Sigrun. Hvordan kan jeg bli bestevenn for alltid med Rolf? Snakk, sladre. Jeg ser for meg at vi i hvert fall må prøve å... Ok, stakkars Rolf må på do. Kan du bare la ham flott å gå dit?
han også vil bli bestevenn for alltid med henne, og han har lyst til å kjøpe et teleskop som koster minst 500 simoleoner. Kan du snakke? Heng ut. Det var ikke han med på. Ja, da går du bare og bader. Oi, Rolf ble hentet. Hun ble også hentet nå. Jeg har ikke fått beskjed om at hun ble hentet nå. Shit. Så Rolf ble også snart hentet, så ja, det er liksom ikke så veldig mye vi får gjort her nå. Rolf er ekstremt utadvendt og har invitert en venn igjen I dag. Oi, shit, hva skjedde der nå? Han skreik. Kan du slappe av, og så kan du slappe av. Og så... Åh, hun gravid! For nå har jeg ikke valg om å prøve å lage barn lenger. Cool! Men da dropper vi å slappe av, og da må vi prøve da å bli bestevenn for alltid med Rolf. Underhold, vits! Jeg ikke helt sikker på når det blir et valg. Forestå forlovelse, det litt til enda. Prat. Blæ, blæ, blæ. Blæ, blæ, blæ. It was you! Åh, hun gravid! Elina har en liten på vei og har fått barselspermisjon. Nå det på høy tid å slappe av og få litt hvile før den store dagen. Åh, så hyggelig! Hva skjer her nå? Hun oi, hun skikkelig ukomfortabel her. Spis frokost, brødristsnacks. Hun skikkelig sulten. Og så skikkelig på do, der sovner hun. Våkne opp. Kan du bruke den? Kan du bare være så snill, bare få I deg litt mat. Du så trøtt, stakkar. Kan du spise det der? Ja, bare gå. Ikke slappe av, men... Eline, våkne opp! Eline! Ok, kan ikke du bare gå og legge deg? Du så trøtt. Elina Fridag, hurra! Vi må prøve å få opp logikkenivået på han her. Han må opp to hakk. Men jeg tenker at det rommet her blir kanskje litt for lite til en baby, men vi kan ha det innent. Så da bare går vi inn her og kjøper en sånn... sånn mikroskop. Der den. Kom og sette den der. Hva det du vil? Se på regnet. Nå nivå 3 I rengjøring, og kjøp et frukttre. Okay. Hun supersulten, så du kan gå og servere lunsj. Brødskive med kjøttbelegg. Rolf hjemme igjen. Han går rett etter søpla. Det bare helt fint. Kan du resirkulere den? Det ser som Armand har gitt seg med å sparke til søppelbøtta vår, og det egentlig bare helt fint. Der den betalt. Supert. Kan du spise den der? Ah, han var egentlig ikke sånn supersulten, men du kan spise det likevel. Jeg tror det står verre til med stakkars Aline her. Jeg veldig begeistret over å ha prøvd vitenskap som hobby. Det var skikkelig moro, men hva skjedde her nå? Hun ble plutselig overlykkelig. Ble forlovet med han. Var det det at de ble bestevenn for alltid? Yes, det ble de. Da vil vi sikkert han også forlove seg med henne. Nei, det vil han ikke. Men han platinahumør, og det egentlig veldig bra. Men jeg tenker kanskje at vi fortsetter neste gang med da å bli foreldre og bli forlovet. Altså, det jo store tider I vente her nå for Eline og Rolf. Så jeg egentlig veldig spent på veien videre her, og jeg gleder meg skikkelig til å spille mer. Og ja, altså, jeg gleder meg skikkelig. Det så nostalgisk for meg å spille det spillet her. Jeg merker egentlig at det veldig mye vanskeligere enn The Sims 4. Altså, selv om konseptet likt, så det utrolig mye vanskeligere, faktisk. Det blitt mye enklere med tidene, takk og lov. Så man blir litt bortskjemt sånn sett. Men uansett, så vil jeg da takke for meg nå. Og så takker jeg for at du har sett nok en video her med meg I dag. Ikke glem å subscribe meg hvis du ikke har gjort det enda. Eller hvis du ny her på kanalen, og ikke glem å gi meg en tommel opp hvis du vil at jeg skal fortsette med det her. Men da vil jeg ha takk på meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!